Hei på deg, og hjertelig velkommen som student på Høgskolen i Østfold og studiet Innføring i IKT. 15 studiepoeng, en del av IKT for lærere. Fra og med nå så kommer vi til å kalle dette studiet med kortnavnet sitt IKT-MOOC, og det det vi kommer til å bruke som navn på dette studiet utover høsten 2018. Hei, jeg heter Magnus Nord og fagansvarlig for dette studiet. Med meg så har jeg en flott gjeng av kollegaer som sammen med meg skal undervise dette faget til dere. Og her buketten vår, det Irina, det meg Magnus, det Ilka, det Ann-Therese som i en Thor-stilling hos oss, det Stine, det Ellen og det Magnus til høyre som sensoren i dette faget som har to sensorer. Den andre Espen. Nå får jeg ofte spørsmål allerede tidlig i studiet om dette med opptak, og da det viktig å fortelle dere at det finnes to studentgrupper i dette kurset. Det de av dere som valgte å søke tradisjonelt før 1. mars på studiet IKT for lærere, som inneholder to emner, innføring i IKT, som skjer dette semesteret, og pedagogisk bruk av IKT, som skjer i vårsemesteret, det vi kaller IKT PEDMOOC 2019. De av dere som fikk opptak på dette studiet, dere har fått opptak i begge disse emnene på 15 studiepoeng. Så har vi den andre gruppen studenter, det de av dere som har søkt om enkeltevneopptak eller fleksibelt opptak fra 1. mai, og den avsluttes ikke før 1. oktober. Dere har søkt kun 15 studiepoeng. Hvis dere ønsker å ta ytterligere 15 studiepoeng, så blir det mulighet med det for med fleksibelt opptak til IKT PEDMOOC fra 1. desember til 1. februar 2019. I dette kurset så kommer dere gruppene til å bli behandlet helt likt, så for oss dere en stor klasse, og vi forventer et sted nærmere 400 studenter på dette studiet i høst. For de av dere som nå har søkt, og så vil jeg fortelle at det kan ta opp til 7 dager før dere søker, til dere får opptak. Det gjelder også dere fleksible studentene. Og dere må huske på å sende inn vitnemålet deres fra videregående skole til opptak på MOOC, som dere får beskjed om når dere får opptaket. Det viktig. Mange lurer på, har jeg fått opptak eller har jeg ikke fått opptak? En god måte å finne ut av det på, det om du har mottatt denne mail-SMS-en som du ser øverst i venstre hjørne her fra Høgskolen i Østfold. Har du fått denne meldingen og ikke har vært student på Høgskolen i Østfold tidligere, denne meldingen om å opprette brukernavn og passord, da har du fått opptak. For de av dere som har vært studenter på Høgskolen i Østfold tidligere, så vil dere kunne prøve å logge dere inn på denne adressen, hiofinstructure.com, med det gamle brukernavnet og passordet dere hadde tidligere. Hvis dere har glemt det, så skal vi komme tilbake til hva dere gjør om litt. For dere andre studenter som helt nye hos oss, som første gang du studerer på Høgskolen i Østfold, så det sånn at da må du følge den beskrivelsen som kommer i SMS-en for å opprette et brukernavn for deg Høgskolen i Østfold, når du oppretter et passord. Det kaller vi for feide brukernavn og passord, og det utrolig viktig i dette studiet. Hva det nå du har meldt deg på? Det som vi kaller dette studiet en MOOC. MOOC kommer fra USA, og det står for Massive Open Online Courses. Vi kan vel på norsk si at det ingen måte massivt, men vi kan si at det et stort nettkurs med mange studenter. De største MOOC-ene i verden, de har 200 000 studenter i et kurs. Så da blir jo 500 eller 400 som vi ender opp på, bare småtteri. Men vi skal prøve å gi god kvalitet til de studentene vi har hos oss. Vi har en god tradisjon at studentene fornøyd, og vi håper selvfølgelig at du også vil bli fornøyd med dette studiet høsten 2018. Her ser du evalueringen fra studentene som har gjennomført denne MOOC-en 4 ganger tidligere.
Riktig nok så skjer det ganske store forandringer fra år til år, men vi ganske stolte av gjennom 4 gjennomføringer så 91% av studentene våre enten fornøyd eller svært godt fornøyd med studiet når de ferdig med det. Og vi skal gjøre alt for at dere skal bli like fornøyde dette semesteret. Vi også veldig stolte av at sist gang vi gjennomførte IKT-MUK høsten 2017, så var det 88% av studentene som startet, som faktisk fullførte. Og det veldig god gjennomføringsprosent. Og vi skal komme tilbake til noen av grunnene hvorfor den så høy om litt. Vi skal gjøre alt vi kan for at også du skal gjennomføre dette studiet. Oppe til høyre så vi har hatt en relativt jevn gjennomføringsgrad på dette studiet, men det hele tiden flere og flere som består og gjennomfører kurset. Og sist gang så var det 357 studenter som fikk et bestått vitnemål på 15 studiepoeng på IKT-MUK. Så nå, hva det vi skal i gang med dette semesteret? Jeg pleier ofte å kalle IKT-MUK for IKT-grunnmur, eller en innføring i digital kompetanse. Etter at vi har fått digital kompetanse, så skal vi bygge det profesjonsfaglige digitale kompetansehuset oppå der, altså hvordan du bruker IKT i din lærergjerning. For jeg først og fremst lærere dette kurset rettet mot, selv om jeg vet at det mange andre yrkesgrupper som også benytter dette her til å øke sin digitale kompetanse. Så vi skal gjennom masse forskjellige oppgaver, mange forskjellige programmer, mye forskjellige tilnærminger for å bygge oss en god, solid grunnmur for bruk av IKT i dette kurset. Og så fortsetter vi etter jul, og da det spesielt for de som lærere på å bygge dette profesjonsfaglige digitale kompetansehuset oppe på den grunnmuren vi legger i høst. Så til hvorfor tror vi at også du kommer til å bli fornøyd med dette kurset. Vi viderefører det som vi regner som suksesskriterier fra tidligere. Nå skal jeg gå gjennom hva noen av de suksesskriteriene For det første, MOOC det asynkront. Det vil si at du bør ikke tilpasse deg timeplan på Høgskolen i Østfold. Timeplan på Høgskolen i Østfold tilpasser seg deg og din hverdag og din familie og din jobb. Men det veldig viktig at du legger opp en timeplan som passer mot resten av livet ditt. For det veldig viktig å strukturere hverdagen. Hvis du begynner å utsette ting hele tiden, så det veldig lett at det plutselig blir for mye, og 15. november som eksamen skal leveres nærmer seg alt for fort. I dette kurset så 100% nettbasert. Du bør aldri til Halden der jeg befinner meg, hverken for å studere eller for å ta eksamen. Tidligere så har jeg skrevet en masteroppgave om hvordan studenter opplever lærerens egenproduserte video som læringsressurs. Og også i dette kurset har vi fått tilsvarende tilbakemeldinger. Vi bruker veldig mye video, og det viser seg at studenter svært godt fornøyd eller fornøyd med bruk av video i en læringssituasjon. Det som de trekker spesielt fram med dette her med bruk av video, det jo at hvis du sitter i en forelesning, og så plutselig skjønner du ikke hva foreleseren snakker om, så faller du av. Hvis du gjør det i en av videoene mine, så kan du spole tilbake og ta dette om igjen. Du kan trykke på pauseknappen og reflektere hva var det egentlig Magnus sa her nå. Hvis du ser videoen sammen med andre, så kan dere pause, diskutere, pause, gjøre oppgaver. Hvis dette veldig enkelt for deg, så kan du jo spole fremover i filmen, og ikke nødvendigvis måtte høre på ting du kan fra før. Så pause, spole, og dette med at du kan se disse videoene akkurat på det tidspunktet det passer deg, en slags tilpasset opplæring og fleksibilitet i dette studiet. Veldig mange av dere har opp igjennom deres skolehverdag suttet i et klasserom som ligner det nede til venstre fra Bologna i det herrens år 1233. Jeg kaller dette å sitte og bli undervist etter bussmetoden, etter formidlings- eller frontalundervisning. Vi vet egentlig at dette en ganske dårlig måte å lære på. Likevel så det 90% av det som skjer i norsk skole
er denne måten å undervise på. Og det er sannsynligvis den tradisjonen du kommer til når du starter dette kurset. Og så skal du nå begynne å bli nettstudent. Og du har kanskje brukt 18-20 år på å lære deg hvordan den undervisningssituasjonen til venstre fungerer, og så skal du sånn lære deg denne nye situasjonen. Det går ofte galt. Derfor har vi laget et introduksjonskurs til deg som er nettstudent på å gi deg noen gode tips over hvordan det er lurt å strukturere din studering i dette faget. Og da har vi laget en video, ikke veldig lang, men den anbefales absolutt på det varmeste, på å gi deg noen tips i hvordan det er for annerledes å studere som nettstudent, og hva som er gode strategier i forhold til når du er nettstudent. Du finner videoen i forkurset, og du finner også linken nederst her på siden, som du kan klikke på for å se denne gode videoen som er vel anvendte minutter i forhold til å ta før du starter å studere dette kurset. I hvilken grad har informasjonen i modulen vært god nok til at du kan kunne jobbe selvstendig med oppgavene? Og dette er et spørsmål vi har stilt flere ganger i dette kursets 4 gjennomføringer tidligere, og vi får omtrent alltid dette svaret her. Studentene syns at ved å se videoer, ta tester og lese pensum som befinner seg inne i vårt LMS, da er det nok alene til å kunne studere på en god måte. Og det håper vi at du skal oppleve også. Et godt tips likevel, det er å studere sammen med andre. Vi har veldig gode erfaringer med at studenter slår seg sammen i basisgrupper på 2 eller 3, kanskje opp til 4, enten basert på geografisk nærhet. Jobber du sammen med noen kollegaer på jobben, så anbefaler jeg absolutt at dere danner et kollokvieteam. Hvis ikke, så er det inndeling i forhold til når på døgnet kan du jobbe. Kan du jobbe på dagtid? Kan du jobbe på tidlig kveldstid? Kan du jobbe på sen kveldstid? Kan du jobbe på helgene? Kan du jobbe sent? Kan du jobbe tidlig på helgene? Sånne ting er det lurt å dele og få seg en læringsvenn. Men viktig, de aller, aller fleste oppgavene i dette kurset er individuelle, så dere må ikke finne på å levere samme oppgave, eller helt like oppgaver, det blir fusk. Men jeg oppfordrer dere til å jobbe sammen, det er det mye god læring i, spesielt det å se videoen og diskutere og sitte ved siden av hverandre og gjøre oppgavene. Det er en klar anbefaling fra min side. Hvem kan delta på dette kurset? Vi har kursdeltagere fra hele verden som kan gå inn på bit.ly/iktmookopen, og så får man tilgang til alle læringsressursene. Det får også dere når dere er ferdige som studenter, så kan dere alltid repetere eller bruke med elevene deres fra denne adressen som er åpen for hele verden. Men for de som ønsker å ta eksamen, de må melde seg opp og ha studiekompetanse for å ta 15 studiepoeng. Man betaler studentavgift på 600 kroner. Hvis du er student på et annet studie på Høgskolen i Østfold og allerede har betalt semesteravgift, så må du ikke betale en gang til. Da blir det på en måte helt gratis. Og dette kurset, det starter opptak 1. mai og avslutter opptak 1. oktober. Likevel så anbefaler jeg å begynne å studere så raskt som mulig og ikke vente helt til 1. oktober med å begynne å studere. Da får du det veldig hektisk, og det er kanskje ikke mulig å gjennomføre på den korte tiden. Hvis du enda ikke har søkt, så kan du gå på bit.ly/opptak-iktmook for å søke opptak på kurset, og det er altså opp til en uke behandlingstid på søknaden din. Husk å semesterregistrere deg på Studentweb. Du må gå inn på Studentweb, og så må du godkjenne studieplanen din. Det er på en måte en oppmelding til eksamen. Det er mange studenter som glemmer, så det må dere huske på å gjøre. Hvor lang tid tar det da å bruke og studere dette kurset her? Det er også et spørsmål jeg ofte får. Og i studieplanen så står det helt klart, og det er definert av utdanningsministeren, det å studere 15 studiepoeng er forventet en arbeidsinnsats på 20 timer i uka. Da blir en del av dere stressa. Jeg har familie og full jobb ved siden av. Men dessverre, vi tar ikke noe hensyn til dette. Men da er det selvfølgelig sånn
at hvor mye arbeid du må legge ned i dette studiet, det handler om hvilken forkunnskaper du har i IKT fra før. Studiet heter jo tross alt innføring i IKT. Og er du god på IKT allerede, så vil du nok bruke betraktelig mindre enn 20 timer i uka. Her har dere en oversikt over hva studentene sa sist gang, når de var ferdig med sist IKT-MOOC. Og da ser vi at det var de fleste, de jobbet mellom 5 til 6 timer i uka. Noen få jobbet mindre, men det var studenter som brukte opp i 20 timer per uke. Så her kan dere se hvordan det var sist gang. Og vi skal også legge til at det er kanskje 10-15% mer pensum i denne gjennomføringen her enn det var i 2017. Så veldig mange av dere kommer nok til å ligge på et sted mellom 5 og 10 timers studie i uka, hvis du i utgangspunktet har en grei IKT-kompetanse når du startet på kurset. Og for dere som er helt grønne når du starter, dere må innse at her må det jobbes mye. Men belønningen i andre enden er forhåpentligvis en god digital kompetanse. Viktige datoer i studiet. Vi liksom tråkker skikkelig i gang i studiet og liksom starter 15. august. Da anbefaler vi at dere begynner med forkurset. Opptaket er som sagt fra 1. mai til 1. oktober, og en viktig dato for dere er 15. november. Da skal alle 10 modulene være levert. Så mer om studiet. Studiet har en mappeeksamen, og du må levere oppgavene i de 10 modulene. Hver enkelt oppgave i disse modulene skal være bestått. De bedømmes bestått, ikke bestått, og sluttkarakterene er også bestått, ikke bestått. Underveis så vil du få i hver modul en multiple choice test, der du skal svare på spørsmål som du har hatt tidligere i modulen, på 10 spørsmål. Og her er det sånn at 80% må være riktig. Du kan ta hvor mange ganger du vil. Alle 10 modulene må være godkjent, ja. Alle modulene har 2 sensorer. Det er sånn at første sensor, han, når du leverer, så retter den relativt fortløpende etter en fremdriftsplan som vi kommer til å presentere om litt her. Og da vil det stå 80 poeng inne i LMS-et, Canvas. Og det betyr at første sensor har godkjent oppgaven din. Så når andre sensor har rettet oppgaven din og godkjent, og vært enig med at dette er en bestått oppgave, så vil det stå 100 poeng på oppgaven. Hvis annen sensor ikke er enig med første sensor, så kan den underkjenne hva første sensor har sagt, og da vil dere få inn i kommentarfeltet som ikke godkjent, og hvis dere følger en del av de fristene vi har lagt opp, så får dere en mulighet til å levere en gang til. 6. desember er sensurfristen for dette studiet, altså de leverer før 15. november, og så skal sensorene være ferdige å rette senest 6. desember. Så til disse multiple choice-oppgavene som er nye dette semesteret. Dere får i pensum typ 5 og 5 spørsmål underveis, ca. 20 spørsmål totalt i studiet. Og disse, når du er ferdig med pensum, underveis så fungerer dette her som en sånn kartleggingsprøve på om du har fått med deg pensum eller ikke. For egen del, disse underveistestene er frivillige, men det er veldig lure å gjøre. Det blir nemlig sånn at det er de samme spørsmålene som kommer på sluttesten, der vi trekker ut 10 av 20 spørsmål, og du må ha 80% riktig. Det er sånn at hvis du svarer feil, så vil du få vite hvorfor det du svarte er feil. På mange av spørsmålene så er det sånn at det er flere svar som er riktig, og da må man trykke av alle disse svarene som er riktig. Og modultesten, den kommer til slutt i modulen, og alle disse multiple choice oppgavene, modultestene, de må være bestått 15. november. Her er semesterplanen, og dette med jevn studieprogresjon, det er viktig. Det vet vi er viktig for høy gjennomføringsgrad, og vi vet fra tidligere år at veldig mange studenter følger den progresjonen som jeg har satt opp. Og grunnen til det er at jeg har en gulrot til deg. La oss ta et eksempel med digitale notater. Hvis du har levert
Oppgaven din i digitale notater før uke søndag klokka 23.59 i uke 35, da vil sensor 1 rette den i løpet av uke 36. Kanskje retter den enda tidligere enn det også, men det har vi ingen garanti for. Hvis sensor underkjenner oppgaven din, så vil du da få en ny mulighet. Du vil få en tilbakemelding på hva som ikke bra nok, og så kan du rette opp det før endelig eksamensfrist 15. november. Dette her absolutte avtalte datoer. Det viktig å prøve å ligge i forkant og jobbe i forhold til disse datoene, for å få denne måte tryggheten på at oppgaven bestått. Det aldri noe garanti for at sensor 1 og sensor 2 enige, men sannsynligheten stor på en karakter som bestått, ikke bestått. Og sånn går studiet uke for uke. Jeg anbefaler deg, begynn å jobbe tidlig, og så prøv å ikke bli tatt igjen av denne progresjonen. Prøv å ligge akkurat i forkant, slik at du hele tiden kan få tilbakemelding på hva som eventuelt ikke bra nok i denne mappa. Og det samme, hold deg fast, det 48 enkeltoppgaver med de 10 multiple choice testene inkludert i dette studiet som skal være bestått. Vi kan kanskje godta en 2-3 av oppgavene til ikke bestått, og du vil likevel stå i studiet totalt, men det veldig, veldig mange verktøy, programmer, tjenester som dere skal erverve dere kunnskap på i dette studiet. Du ser ikoner og titler på veldig mange av de verktøyene som dere skal lære på skjermen akkurat nå. Så det den digitale grunnmuren som vi da tenker ved at du skal lære en masse bruk på pedagogisk måte. Ikke nødvendigvis at disse verktøyene så viktige. Hvis du kan finne andre verktøy som gjør samme jobben, så du velkommen til å velge det. Og hvis du lærer deg et verktøy nå, så tenker vi at i fremtiden, hvis det verktøyet forsvinner, så det veldig enkelt for deg å sette deg inn i det neste alternative fremtidige verktøyet som gjør jobben kanskje enda bedre. Innlevering av eksamensoppgaver, det skjer i LMS-et vårt Canvas under oppgaver. Nederst på hovedsiden, da ser du en veldig fin oversikt over hvilke oppgaver som skal leveres hvilken uke. Og det du leverer gjerne filer eller linker til besvarelser. Så om du oppe til høyre, når du trykker på oppgaver, så går du inn på den oppgaven du skal levere, og da ser du ut sånn som på høyre for eksempel, at du velger en fil, laster opp den og skriver gjerne en kommentar. Det kan være at du velger å laste opp en link i stedet, det forskjellige oppgaver som krever forskjellige ting, og da kan det være lurt å legge linken, men du skal være klar over, du kan ikke legge inn både link og fil samtidig hvis du skulle ønske det. Da løsningen at du legger inn fil, og så leverer du linken i kommentarfeltet og sier til sensor at her ligger min innlevering. Så det nok mange som har klødd seg i huet her nå. Hva i all verden dette LMS, og hva dette Canvas han snakker om? LMS, det står for Learning Management Systems. Mange av dere kjenner sikkert fra før LMS'er som Fronter og It's Learning. Vi bruker et som jeg vil definere som nyere og moderne LMS, et LMS som heter Canvas. Og i dette studiet så vil dere finne alt pensum i Canvas. Det finns ingen bøker dere skal kjøpe i dette studiet. Alt ligger klart til dere, servert i modulene i Canvas. Informasjon i studiet, det kommer til å skje også i Canvas. Det kommer til å være sånn at når vi har behov for å fortelle noe til dere, så står det enten på hovedsiden, på første siden i studiet, men mest sannsynlig det at dere kommer til å få en kunngjøring. Da vil det ligge øverst på siden, en oversikt på forsiden, at det har kommet en ny kunngjøring. Og dere kan hele tiden gå bort til venstre og trykke på kunngjøring, og der får dere da tidligere tilbakemeldinger fra oss i studiet, og cirka en gang i uka, en gang i 14 dagen, så vil det komme en slik kunngjøring med studieinformasjon. Det viktig at dere får med dere dette. For å komme inn i Canvas, så går du på heofinstructure.com og logger deg på med ditt feide brukernavn og passord.
Når du gjør dette første gangen, så må du fortelle at du student på Høgskolen i Østfold, og velge Høgskolen i Østfold på en lang liste som kommer fram på den siden. Så det sånn, hvordan skal du stille spørsmål i dette kurset da? Og en del av dere vil nok til å begynne med å reagere på at vi lærere, vi svarer ikke på personlige henvendelser. Det kan jo virke veldig frekt hvis du sender meg en melding på e-post, hvis du sender meg en melding i Canvas, hvis du sender meg en melding på Facebook, så svarer jeg ikke. Jeg svarer ikke at jeg ikke svarer engang, jeg bare kommer ikke til å svare. Høres kanskje slemt ut. Men det noe vi må gjøre i et studie som har 3, 4, 500 studenter. Vi må basere oss på at når du har et spørsmål, så det kanskje mange andre studenter som lurer på det samme. Så da må du stille spørsmålet hvis det knyttet til en modulene i diskusjonsforumet i Canvas. Da trykker du på diskusjon borte til venstre, og så får du opp en diskusjonstråd per modul. Og da ønsker vi at du poster spørsmålet ditt under den modulen som du har spørsmål knyttet til. Og vær så snill da, les gjennom hva andre har svart tidligere. For da har kanskje noen stilt spørsmålet, og vi har svart på dette her, enten med tekst, eller at vi har lagd en video som vi har lagt inn. Så dette et veldig viktig prinsipp å få inn allerede fra starten i studiet, at spørsmål knyttet til moduler skal skje i diskusjonsforum i Canvas. Jeg håper at du opplever at det går veldig kort tid fra du stiller spørsmål hele døgnet, hele uka, til de blir besvart. Men det kan ta litt tid av og til, men vanligvis så pleier vi veldig gode på akkurat det. Så har vi en Facebook-gruppe. Vi har veldig god erfaring med å bruke Facebook på generelle spørsmål. Men merk deg, det generelle spørsmål som hører hjemme i Facebook. Vi godtar ikke spørsmål om noe i modulene. Da sier jeg følgende, jeg har svart på spørsmålet ditt i modulen, og etter hvert så sier jeg bare Canvas som svar hvis dere stjeler et spørsmål. For det som skjer med så mange studenter på Facebook, at når jeg svarer på et spørsmål, så det så langt nede i feeden etter to døgn, at det nesten ikke mulig å finne tilbake det til andre. Så den daglige driften av studiet, det gjør vi i Facebook-gruppa, og linken til å komme inn på den, den står på skjermen nå. Og da stiller man spørsmål, og når jeg svarer, eller noen av kollegaene mine svarer, så det mange andre som ser det samme. Og vi setter veldig pris på at dere medstudenter også med å svare på spørsmål som kommer på Facebook-gruppa. Men så det noe nytt som heter GDPR. Og i forhold til GDPR, som jeg kommer inn til om litt, så det sånn at vi kan ikke lenger kreve at studenter på Facebook. Og hvis du av personlige grunner ikke ønsker å være på Facebook, så stiller du generelle spørsmål under tråden generelle spørsmål inne i diskusjonsforumet i Canvas. Veiledning skjer som sagt først og fremst i diskusjonsforumet, men det finnes også mulighet for personlig veiledning. Det ikke alltid at et spørsmål egner seg i det offentlige rom. Og da har vi en e-postadresse som ikotmuk@hioff.no. Så det noe veldig spesielt som du absolutt ikke kan stille i plenum, så kan du sende en mail til den adressen som hele fagteamet vårt med på å lese fortløpende. Så tror du kanskje at herregud for et studie, får vi ikke noe personlig hjelp? Jo da, dere skal få masse personlig hjelp, og det gjør vi gjennom det vi kaller for veiledningstjenesten vår. Det sånn at du kan gå inn i et videomøte, og så kan du møte en av oss som prøver å hjelpe deg etter beste evne. Og her finnes det en god del muligheter gjennom uka hele høstsemesteret fra 20. august til 15. november. Da det nemlig sånn at mandager fra 11 til 1 på formiddagen og 18 til 19 på ettermiddagen. Tirsdager 11 til 1, onsdager 12 til 15, torsdager 11 til 1 og 18 til 19 og søndager 18 til 20. Det dere gjør at dere går inn på et videoverktøy som heter AppearIn IKT-MOOC. Jeg skal vise det i en nettleser hvordan det kan se ut. Da går jeg inn her, skriver appearin/ikotmuk, og så trykker jeg enter i en nettleser. Det som da skjer, da starter det et vindu
Og da kommer det da, sitter det en av våre veiledere klare, og så kan man snakke med hverandre. Veldig koselig når du slår på webkamera, så vi kan se hverandre. Men den store fordelen med dette her, det er at man kan dele skjerm. Så du kan dele skjermen din og vise til andre veilederen hva du har problem med. Og så kan, da blir det mye enklere å veilede enn hvis det hadde vært over telefon, for eksempel. Prøv å være rask inne i veiledningsseksjonen. Det er plass til 4 studenter om gangen maks inne i dette rommet. Og da er det viktig at man går inn, får hjelp og eventuelt går ut igjen og inn igjen, slik at ikke en student blokkerer opp veldig mye av veiledningstiden. Vanligvis så pleier ikke det å være noe problem. Når du går inn på Pairin/IKTMUK første gangen, så må du si ja til at programmet får lov til å bruke kamera og mikrofonen på datamaskinen din. Ellers er dette en veldig lavterskel videomøteløsning som vi har god erfaring med. Du lurer sikkert på hvordan vi har kommet fram til disse tidene. I fjor, på tilsvarende tidspunkt, så spurte vi studentene på IKT-MUK når vil dere ha veiledning, og en stor overlegen porsjon av studentene, de sa at de ville ha veiledning mellom klokka 8 på kvelden og klokka 10 på kvelden. Og det gjorde vi, men det var lav aktivitet. Og når studiet var ferdig i desember 2017, så gjorde vi en analyse av dataene i Canvas, for det er veldig spennende dette med læringsanalyse. Og da viste det seg at studentene i fjor, de hadde hatt 1,4 millioner sidevisninger inne i vårt kurs i Canvas. Og ut fra det så kunne vi trekke fram informasjonen som du ser her, at søndag var helt klart den dagen som studenter studerte mest, og fredag og lørdag var da det var minst studenter som studerte. Og derfor har vi valgt å ikke ha veiledning på fredag og lørdag, men på søndag i helga og på de andre hverdagene da studenter jobber mest. Og en annen spennende ting vi fant ut da, dette her er de 7 dagene i ukene, og så står det 24 timer nederst på hver dag. Og det vi så, det er at den er en topp mellom klokka 11 og 1 hver eneste dag i uka, og at det er en topp som blir nådd omtrent hver dag mellom klokka 6 og 7. Og hvis vi ser mellom klokka 8 og 10, så er det nesten ingen studenter som studerer. Så dette semesteret her går vi ut fra at dere er relativt lik tidligere kull, og at dere kommer til å studere på relativt samme tider. Det er dessverre sånn at det ikke passer alltid for alle, men vi håper å treffe de fleste. Og så må man eventuelt prøve å frigjøre seg i en arbeidshverdag eller i det vanlige familielivet, for å få tilgang til de tidene vi har tilgjengelig. Vi kommer ikke til å ha noe mer tid enn dette. Da er det å stille spørsmål i diskusjonsforum som gjelder, og det er egentlig den mest fornuftige måten å stille spørsmål i kurset på. Så er det spørsmål til deg som har tekniske problemer. Har du problemer med å installere den pedagogiske programvarepakka vår, som jeg skal komme tilbake til om litt? Har du problemer med å logge inn i LMS-et? Har du problemer med brukernavn og passord, ja, da skal du henvende deg til IT-vakt. Du kan jo gjerne først prøve passordhiof.no og prøve å skifte passordet på egen hånd eller finne ut av hva ditt brukernavn er. Men alternativet er å kontakte IT-vakt mellom klokka 8 og 20 på telefonnummer 69 60 80 50. Eller sende en mail til itvakthiof.no. Men nå har jeg akkurat forklart deg at vi har en egen veiledningstjeneste for dette kurset. Hvor skal du spørre spørsmål om hva? For å lage en huskeregel der, så tenker jeg i hvert fall selv sånn at i forhold til å slå på datamaskinen og fram til programmet virker første gangen, fram til det, da spør du IT-vakt om råd. Fra programmet virker og du skal gjøre det faglige innholdet i dette kurset, da stiller du spørsmål til veiledning. Så er det spørsmål om IT-utstyr. Vi anbefaler alle studenter på dette studiet å ha en PC av nyere dato. Og jo nyere den PC-en er, jo enklere blir det for deg å studere. Og du, har du en PC som er 4 år eller eldre, så er den sannsynligvis for gammel, og du må gå til anskaffelse av en egen datamaskin. Mange av dere har datamaskiner i jobbsammenheng, og da er det sånn at den kan du godt bruke, men du er avhengig av å være administrator på den PC-en. Og et godt tips,
Det å opprette en egen bruker da, i tilfelle på jobb-PC-en din, som det samme som brukernavnet på Høgskolen i Østfold. Og så skiller du jobb privat og i forhold til skole, og så jobber du bare på den profilen på datamaskin, denne kontoen, denne innlogginga, i forhold til studiet. Da blir det erfaringsmessig minst problemer. Og du, hold barn og ektefelle unna, de pleier ofte å tulle til en del. Så får jeg alltid spørsmål om, hva med oss som har Mac, iPad, Chromebooks og så videre? Da må jeg si at dette studiet her, det bygd på at du skal ha PC. Alle opplæringsvideoene lagd på PC i Windows-operativsystemet, og det Windows vi har mest kompetanse for. Men vi ser jo et helt klart skifte nå, at stadig flere skoler tar i bruk iPad, spesielt på de minste trinnene, og en del kommuner går rett og slett helt over til Chromebook. Enkelte designkurs på videregående skole bruker Mac. Og vi vil jo i og for seg at det skal være en slags religionsfrihet i forhold til hvilken datamaskin som du skal bruke. Så vi prøver hele tiden på å gjøre dette kurset tilgjengelig til deg uansett hvilken datamaskin du bruker. Men vi ikke helt i mål med dette, så det kan være enkeltoppgaver dette semesteret som du må gjøre på en PC. Men som sagt, vi prøver helt inn til å rettelegge på at du skal kunne gjøre det på andre plattformer, men vår offisielle og anbefalte plattform PC. Så må eller arbeidsmetoden din være at du prøver å gjøre det på din datamaskin, og hvis det ikke går, må du prøve å få lånt deg en PC og gjøre oppgaven der. Så et viktig arbeidsverktøy i dette studiet, det Office 2016, eller det som heter Office 365. Du kjenner det som Word, Excel, PowerPoint, OneNote, Outlook, Skype for Business, OneDrive og så videre. Dette et utrolig viktig verktøy i studiet, og du vil bli overrasket hvor mye forskjellige ting du skal gjøre i disse verktøyene. Du nødt til å ha den nyeste versjonen. Da har jeg en god nyhet til deg som student på Høgskolen i Østfold. Når du logger inn med ditt brukernavn og passord på adressen portaloffice.com, så har du mulighet til å installere Microsoft Office 365 eller Office 2016 på 5 devices. Det vil si du logger inn oppe i høyre hjørne, installerer apper, og så installerer du Office på din datamaskin. Det kan bli litt problemer for de som har Office 365 i kommunen sin, fylkeskommunen sin, høyskolen, universitetet sitt fra før, og så nå skal jobbe på Høgskolen i Østfold, for vi trenger at du jobber på Høgskolen i Østfold sin installasjon i forhold til GDPR. Vår helt klare anbefaling å lage en egen profil på datamaskin, der du har logget inn på Høgskolen i Østfold på skoleprofilen, og på jobbprofilen din så bruker du kommuneinnlogginga di. Det gir minst problemer. Office 365 et fantastisk verktøy, men det ikke et veldig godt verktøy når du skal eksistere i to forskjellige miljøer. Det egentlig laget for å eksistere i ett miljø, og det kan for eksempel være et miljø, kan være en fylkeskommune, en kommune, en høyskole for eksempel. Så har vi en pedagogisk programvarepakke. Du så jo bildet av veldig mange forskjellige verktøy i stad. En del av de viktige verktøyene, de installerer du i vår pedagogiske programvarepakke, der du får installert mange av de programmene du trenger på en gang i en operasjon. Riktig nok så det en del programmer du må installere hver for seg i dette kurset. Denne pedagogiske programvarepakka bare for PC. I veldig mange tilfeller så kan du laste ned og få dette programmet på de andre plattformene også, men det ikke helt sikkert. Og du kan alltid finne et alternativ verktøy på din plattform som gjør oppgaven i forhold til oppgaveteksten hvis du vil. Men det blir jo mer å gjøre å være klar over det. Hvis du føler deg veldig svak i IKT når du starter studiet, så anbefaler vi veldig å bruke PC. Jo mer sterk IKT du når du starter kurset, jo mer sannsynlig det for eksempel at du kan gjennomføre kurset på en Mac. All programvare, alle passord, brukernavn og sånt du trenger, for vi har en god del skolebrukere, altså programmer som koster penger, men som du får gratis i dette kurset, det finner du på den siden du finner til høyre der. Du finner den under programvare i Canvas. Og for dere som har PowerPointen, kan dere trykke på linken, så kommer dere rett inn på programvaresiden.
Så i forkurset vårt, der tar vi opp dette med videobasert studieteknikk. Vi tar opp dette med samarbeid, dette som jeg har sagt i denne videoen om spørsmål. Vi tar også om dette om opphavsrett og GDPR. Vi tar om datamaskiner og programvare. Vi tar om søkekunnskap og så videre. Dette er kunnskap som vi forutsetter at du har før du begynner. Og jeg anbefaler alle, uansett hvor god du føler du er, til å ta dette forkurset. Det tar ikke nødvendigvis så lang tid, men vi ser ofte at man har litt problemer, for man trodde man hadde den kunnskapen som vi forutsetter at du har, og det får du vite hva vi forutsetter i forkurset, og hvis du ikke kan det, så har vi opplæring i det du eventuelt ikke kan i forkurset. Så til disse fire bokstavene, som du kanskje har hørt mye i media allerede, som du kan garantert høre en hel masse om i høsten 2018, nemlig GDPR. Og det er greit å lære seg med en gang. Det står for General Data Protection Regulation. Dette er vedtatt i EU fra 1. juli. Og dette trer nå i kraft. Og dette kommer til å komme som på julekvelden på Kjerringa på veldig mange offentlige institusjoner og bedrifter i høsten 2017. Fordi at det knyttes store bøter til om dette ikke oppfylles. I utgangspunktet så kan vi kalle GDPR for den nye personvernforordningen på norsk. Og i utgangspunktet så er dette bare positivt. Mange av dere har sikkert hørt om Cambridge Analytica-skandalen. Det er at man misbruker dataene om meg. Og dette her er på en måte en lov som skal beskytte mine data fra misbruk. Men vi har en utfordring både på Høgskolen i Østfold og i norsk skole. For det betyr blant annet i denne loven at hvis du slutter på studiet for eksempel, så kan du kreve at vi sletter alle data om deg. Og alt jeg ber deg om å gjøre i kurset, kan du også da bes om at slettes. Det vi vil gjøre da, da vil vi enten slette det hvis vi har muligheten til det, eller gi deg en veiledning på hvordan dette skal slettes. Men dette kan ikke være opp til tilfeldigheter. Derfor vil dere se veldig mye i dette kurset, at det er bygd veldig mye på enten Office 365-programvare eller G Suite for Education fra Google. Og i nesten alle sammenhenger, når dere er ute på det store internettet og skal installere en programvare, så kommer vi til å kreve at dere oppretter den brukeren på den tjenesten med Google-kontoen din fra Høgskolen i Østfold. Altså ikke den private Gmail-kontoen din. For skulle passord komme på avveie, så er det sånn at da kan du gå ett sted på Høgskolen Østfold og bytte det passordet, og så er det ikke fare for sikkerheten din ute på det store internettet etterpå. Og skal du slutte som student, eller når du er ferdig som student og krever av oss at data skal slettes, så sletter vi Google-kontoen din, og så får det ringvirkninger ut over til de eksterne leverandørene av programvare. Og vi har makt som institusjon å si at vi vil at den og den høyskolekontoen skal slettes. Vi kan ikke gjøre noe med en privat konto i forhold til å slettes. Så GDPR, både positive og negative sider, men vi, for at ikke vi skal få en klekkelig stor bot, så må vi forholde oss til dere. Og dere kommer til å merke veldig i oppgavene, de har gjort store forandringer dette semesteret, fordi at oppgavene skal holde vann i forhold til den nye personvernsforordningen. Så tenkte jeg til slutt at jeg skal gå gjennom de forskjellige modulene i kurset. Det første modulen, den har vi valgt å kalle digitale notater. Her skal dere på en måte lære litt hvordan å begynne å starte og studere. Den inneholder fem oppgaver. Den inneholder OneNote-oppgave, en relativt omfattende oppgave i et kjempebra verktøy som er notatprogrammet OneNote. Du skal lære hvordan du lager en brainstorming i presentasjonsprogrammet Padlet, eller ofte kaller vi Padlet for digitalt papir. Du skal kunne lage et tankekart. Du skal kunne bruke en tjeneste som heter Google Keep. På mange måter kan vi si at det er gule lapper på PC-en, men mulighet for å dele med kollegaer disse gule lappene. Og så er det å organisere webressurser til slutt, en slags leselist. Du kommer over en spennende ting ute på internett, har ikke tid til å lese det akkurat nå, men vil lese det senere. Da er det greit å ha en leselist, som for eksempel Pocket eller Symbalo. Det finnes flere av disse oppgavene her, som du kan velge det verktøyet som du synes er mest hensiktsmessig for deg selv. Modul 2, den kaller vi for kontorprogramvare og samskriving.
Her skal du ha en omfattende oppgave i Microsoft Word. Hvis du god på den fra før, så går den forhåpentligvis relativt greit. Men det vi erfarer at dette relativt avansert Word-bruk som en del ikke har vært borte i tidligere. Så skal vi ha en introduksjon til regneark i Microsoft Excel. Og jeg må si da at som student så har du altså tilgang til å installere Office, og det kan du like godt gjøre på Mac som på PC, på iPad, på mobiltelefonen din og så videre. Du har tilgang til disse programmene. Så skal du prøve ut samskriving i Google Disk. Og så er vi interessert i hva er forskjellen på å drive samskriving i Google Disk kontra Microsoft Word. Og det skal du få prøve ut i to forskjellige oppgaver. De aller, aller fleste oppgavene i IKT-MOOC er sånn at de skal være individuelle. Unntaket, det er samskrivingsoppgavene i modul 2, som du gjerne gjør sammen med en medstudent eller en annen venn. Modul 3 er presentasjon. Her går vi inn på hva er egentlig en god presentasjon, hva bruker vi PowerPoint til, og hvordan bruker vi det. Og vi bruker slett ikke bare PowerPoint heller, vi bruker andre tjenester. Her har du en oppgave relativt omfattende i PowerPoint. Du skal lære hvordan du skal kunne dele PowerPoint-presentasjoner med andre, for eksempel elevene dine. Du skal lære hvordan du kan lage et interaktivt læremiddel i PowerPoint. Og du skal også prøve ut et annet verktøy enn PowerPoint, og det er verdens nest mest brukte presentasjonsprogram, heter Prezi og er nettbasert. Her er det viktig at du har Høgskolen i Østfold-kontoen din, for her skal du ha en academic version of Prezi, som er mye mer funksjonalitet i gratisutgaven. Så her må du bruke Google-kontoen til Høgskolen i Østfold. Modul 4 heter bildebehandling. Her har man fire oppgaver. Noen av dere vil le av enkelte av de. Den første, det er lagdelt bildebehandling. Vi anbefaler et program som heter GIMP. Du kan gjerne bruke Photoshop. Så har vi et bildebehandlingsprogram for barn som heter TuxPaint. Så har vi rett og slett det å ta en selfie. Det er ikke alle som klarer det. Ta et bilde med mobiltelefon og få den over i PowerPoint for eksempel. Enkel oppgave for andre, utfordrende for andre. Og nummer 4, det er Google SketchUp. Det er et CAD-program, et slags arkitekttegneprogram, som er veldig enkelt, bra for barn. Og det du lager i denne 3D-verden, som bygger på ekte avstander, kan du for eksempel skrive ut på en 3D-printer etterpå. Så er modul 5, video og animasjon. Her er det første oppgaven, er videoredigering. Her har vi litt utfordring, fordi at mange er vane med å bruke Windows Movie Maker, som er en programvare som blir ikke oppdatert lenger fra Microsoft, og kommer da ikke i nyere versjoner. Så for en del så kan man nesten ikke bruke Windows Movie Maker på sin datamaskin. Da har vi et alternativ som heter VideoPad. Er du i Mac, så er iMovie en naturlig verktøy for å lage denne videofilmen. Det er helt opp til deg å velge verktøy for videoredigering. Oppgave 2, det er å lage en animasjonsfilm. Du kan velge Animated, som Wallace & Gromit er laget i for eksempel, som du får tilgang til via Høgskolen i Østfold, eller du kan velge blankt en rad andre programmer, eller velge selv hvem du vil lage stop motion animasjonsfilm i. Så har vi en oppgave for digitale fortellinger. Der kan du velge ett av tre verktøy for å lage denne digitale historiefortellingen din. Og oppgave 4, det er knyttet til en spennende programvare som heter Powtoon, som lager en sånn mellomting mellom tegnefilm og tegneserie. Store fine muligheter som dere skal lage en presentasjon. I modul 6 så har vi digitalt vurderingsarbeid. Noen kan dette godt fra før, andre har ikke vært borte i det helt tatt. Oppgave 1, det er rett og slett å gi kommentarer og spore endringer i Word. Den andre er å gi tilbakemeldinger i Google Dokumenter, og der har vi også muligheten til å legge på lyd og annotering oppe på Google Dokumentet. I oppgave 3 så skal du gi en screencast-vurdering. Du får typ inn en digital innlevering fra eleven. Du tar et screencast-program, spiller inn, tegner på skjermen, snakker om det som skjer på skjermen, og lager en video med din lydkommentar som du gir tilbake til eleven for å øke kvaliteten på feedbacken. Ofte så rasjonaliserer dette også prosessen slik at det går raskere,
og kvaliteten blir bedre for eleven. Av og til så har du ikke oppgaven digitalt. Du har for eksempel en matteprøve på papir. Ja, da har vi at du kan ta et webkamera, putte det ned og så filme mens du likevel gjør vurderingsarbeidet og leverer den filmen tilbake til eleven. I modul 7 så har vi interaktive tavler. Der er det første oppgaven knyttet til smartboard eller smart notebook, som er den mest utbredte digitale tavla i norsk skole. Og der skal du lage et selvgående undervisningsopplegg, som ikke nødvendigvis trenger læreren for å avsløre svaret. Oppgave 2 er kjempespennende. Dette er rett og slett en av mine favorittprogramvarer med et veldig ambisiøst navn, nemlig Explain Everything. Og Explain Everything er et spennende program som du nesten bare må forsøke deg på, men her får man studentaktiv læring som bare av det. Her er eleven produsenter og prøver å forklare ting, kan selvfølgelig også læreren gjøre, men det får et mye mer studentaktivt, elevaktivt miljø ved å la elevene bruke Explain Everything. Modul 8 heter webpublisering. Første oppgave er HTML. Da blir det nok en del litt, hva i all verden skal jeg lære meg HTML-programmering? Ja, du skal det, men på et veldig, veldig enkelt nivå. Du skal få et mikrokurs i HTML, slik at du kan egentlig bare skjønne hvordan programmeringsspråket er bygd opp. Så skal du få en oppgave der du bruker et bloggverktøy til å lage en klasseavis, altså en nettavis, men du gjør det med klassen din og redaksjon og så videre. Oppgave 3 er et nytt og spennende verktøy fra Microsoft som heter Sway. Du kan si at det er en mellomting mellom et presentasjonsverktøy og et webpubliseringsverktøy. Og den kan måte produkten du lager er en e-bok på en veldig enkelt måte, helt fra lav barneskole til universiteter og høyskoler. Og så på grunn av GDPR så kan vi ikke lenger kreve at studenter opptrer i sosiale medier. Så Twitter-oppgaven er dette semesteret frivillig i forhold til nye personvernsforordningen. Modul 9 heter studentresponssystemer. Her har vi fire forskjellige måter å gi feedback på, tilbakemeldinger som vi videre skal prøve ut. Det er Kahoot, det er Socrative, som er en tilsvarende tjeneste som Kahoot, men som du ikke nødvendigvis får ekstra poeng for å svare veldig raskt. Det er også større muligheter for refleksjon. Så har vi et spennende verktøy som heter Mentimeter, der man blant annet skal lage en ordsky. Og så har vi dette her med skjemaer. For eksempel egenvurderingsskjema som vi skal bruke. Der man lager et skjema til elevene, og de gjør vurdering av sin egen arbeidsinnsats. Dere velger mellom Google Forms eller Microsoft Forms. Og da har vi kommet til siste modul, som heter Digitale hjelpemidler for elever med lese- og skrivevansker og opphavsrett. Dette er en stor modul, og mens alle andre moduler har 10 spørsmål i sluttesten sin på Multiple Choice, så har denne modulen 20 spørsmål. I tillegg til å lese spensum og bestå sluttesten, så skal dere lage en lydbok, mye enklere enn du tror. Og dere skal lage en video der dere viser at dere kan bruke stemmestyrt skriving. Det vil si at du snakker, og så skriver datamaskinen ned det du sier. Og så skal du bruke en talesyntese som leser opp den teksten som du akkurat dikterte inn til datamaskinen. Det var våre 10 moduler og 48 oppgaver. Da er vi klar for å starte semesteret. Tips fra meg, jobb sammen med andre, still spørsmål i diskusjonsforumene slik at du ikke blir stående alt for lenge og klø deg i hodet. Så er det bare for meg å ønske deg hjertelig velkommen igjen. Jeg gleder meg til dette semesteret sammen med deg på IKT-MOOC ved Høgskolen i Østfold. Velkommen!